Filmdagen ble i dag arrangert for fjerde år på rad. Seminaret er rettet mot studenter og ansatte ved kunstinstitusjoner, ulike høyskoler og universiteter, filmarbeidere samt filminteressert publikum. Det var et initiativ fra Kristiansand Kino overfor kunstfag på universitetet om at de ville gjøre noe sammen på det med film. Hvor mange av studentene, både musikk og selvfølgelig teater og drama, og også sånn type scenografi med forming og sånn, kunne ha utbytte av dette som et seminar. Asle Bjorvatn, kinosjef på Føni Kino, mener det er viktig å gjøre folk oppmerksomme på filmmiljøet i Kristiansand, og er klar på hvorfor filmdagen arrangeres. Vi har aktive studenter, og vi har et aktivt filmmiljø, et aktivt musikkmiljø, og kunne forene litt krefter, så vi blir obs på hverandre, da, og kunne presentere gode nye filmer for studenter. Og tilby seminarer, og ikke minst nettverksbygging, da. Det er litt det vi tenker på i forhold til dette. I dag har de oppmøttet blant annet sett en førvisning av filmen Uskyld, og etter planen skulle regissør Sara Jonsen og produsent Turid Øversen være til stede og prate om filmen. Men et forsinket fly fra Oslo gjorde at hele samtalen måtte gå på Skype. Det ble likevel et vellykket seminar. Jeg synes det var veldig flott å høre hvordan man har lavet hele manuset. Hvordan hun snakket om det, og hvordan det var så personlig og så menneskelig. Jeg synes det var så flott å bare høre en dame snakke sånn.